Skal dere ha til Elisabeth? De fleste haugalendinger vet at det er fredeligt og naturskjønt på Røvor. Når øysamfunnet er i nyhetsbildet, er det likevel saker om avfolkning og kommunikasjonsproblemer som dominerer. Men bildet er absolutt ikke helsvart. Unge folk velger også å bosette seg på Haugesunds beste vestkant. Jostein Rasmussen og Elisabeth Hønsi gifta seg i august i fjor og har nettopp flyttet til Røvor. Og med sine 25 år er de det yngste ekteparet på øya. Ja, vi er faktisk det altså. 25 år begge to. Jostein er fra Røvor opprinnelig. Det er ikke du, Elisabeth? Nei, jeg er fra Stavanger. Og hvor lenge har du bytt her ute nå i sommer, Jostein? Det ble jo bare et par uker, det. Hva er førsteinntrykket? Hvordan er det å bo fast her ute? Nei, det er ganske spennende. Sånn roligt og fint. Og, altså, jeg er veldig godt vant med miljøet her ute. Da. Jeg har vært her mye de siste årene. Du som er født og oppvokst her, og har bodd i Bergen lenge nå. Det å komme tilbake til barndomsøyen nå, hvordan er det? Nei, det føles rett. Så det er liksom her jeg har lyst til å bo. Og for et idyllisk hus og plass dere har funnet dere da? Ja, det er ingenting å klage på her. Det er helt, helt nydelig. Så har mye venner og familie som gleder seg til å komme på besøk til oss. Hvor gammelt er huset dere har kjøpt dere her da? Nei, det er fra 64, så det begynner jo å aldre litt da, men det er jo greit å ha litt å putle med når du gir meg på fri fra sjøen. Så. Hva jobber du med? Jeg skal begynne å jobbe på et regnskapskontor i Haugesund. Det heter OM Regnskap. Så jobber du pendling hver dag? Pendling, men det kontoret jeg skal på er papirløst, sånn at hvis båten skulle bli innstilt eller noe sånt, så har jeg full mulighet for hjemmekontor, så det blir bra. Og når båten ikke er innstilt, så bør du ikke kjøre syke med en gang? Neida, det skal gå fint. Hvordan traff dere to hverandre? Henholdsvis fra Stavanger og Røver, altså. Ja, nei, det er jo en connection ute på Sira, da. Så det er den forbindelse vi har truffet hverandre. Da. Ja, forklar. Mamma er fra Utsira, og faren er fra Utsira, så vi har vært mye på Utsira i sommerne. Så har vi hatt venner der ute og ja, møttes der. Og det ble full klaff med en gang? Ja, det begynte nå. Det ble noe etter hvert. Ja, Røverbuen, de er litt nøkterne av seg. Ja. Men det skjer noe voldsomt gledeligt med dere to om 10 stunder? Ja, med nyttår så venter vi en liten jente. Så fantastisk. Ja, det blir spennende. Hvor tid er termin? Ja, det er på nyttårsaften. Så... Hva for nyttårsbarn fra Røver, altså? Ja, det er ikke helt umulig det. Det blir spennende. Men hvordan blir det å få unger her ute? Er du engstelig? Det er jo alltid sånn fare på sånne plasser at barnehage eller skole kan bli lagt ned. Og... Ja, det er jo alltid en tanke det. Men nå har vi barnehage og prøver å holde på den, så må vi bare ta det som kommer, tenker jeg. Får vi prøve å... Får de andre unge og lovene ut, gamle røversbarn ut, så håper vi starter en liten boost her nå, så at vi får dratt med oss litt flere folk. Ja, for det hadde jo vært for galt å måtte flytte herfra. Dette er jo paradis. Ja, nei, vi har lyst til å bli værende her. Det har vi.